Okay, da det siste eksempel, som også det mest kompliserte eksempelet. I en boks så det 6 røde og 5 blå like store kuler. Så vi har 6 røde og 5 blå. Vi trekker 3 kuler fra kassa uten tilbakelegging. Så vi har uten tilbakelegging. Resultatet ble 2 røde og 1 blå. Og legg merke til at kulene er like store, det betyr at det er like stor sannsynlighet for å trekke en hvilken som helst av dem. Hva er sannsynligheten for at den første kula var rød? Så kule nummer 1 ble rød. Ok, så denne her er info, ser vi. Vi får vite hva resultatet ble, så dette er en form for info. Altså, denne er B. Det vi spør om er da rød, er da S, hva som er sannsynligheten for at første kula var rød. Så her kan det være greit å ha litt mer å regne på, så la oss se på definisjonene her. B er da gitt at vi trakk 2 røde og 1 blå. Det er da den infoen vi får vite. Det vi skal finne ut, S, er vi trekker første kule rød. Så vi vet at første kule er den røde kule. Det vi må finne ut av er S og B og P, for det vi skal P og B, for det vi skal regne ut, det er S gitt B, nemlig hva som er sannsynligheten for at vi trakk første kula gitt informasjon B. Ok. Så S og B er da gitt ved at trekker 2 røde og 1 blå, og første kule var rød. Okay. Dette her er åpenbart et kombinatorikk-problem når vi skal da regne ut P av S og B og P av B, altså sannsynlighetene, siden vi har trekking uten tilbakelegging. Men først må vi finne ut, er rekkefølgen her viktig? Så er rekkefølgen viktig. Her kan vi i prinsippet velge, men legg merke til det at spørsmålet om det vi spør om, S, det er om første kule var rød. Og når vi sier første kule var rød, det betyr at da er rekkefølgen viktig. Så jeg velger å modellere her som at ja, rekkefølgen er viktig. Vi kan også løse denne oppgaven her ved å si at rekkefølgen er uviktig, men jeg velger å gjøre det på denne måten her. Da er vi i situasjon 2, som sier det at antall måter å trekke fra n kula per mute, da, et visst antall, 3 for eksempel. Så dette her har vi, formelen for situasjon 2 er sånn som det her, n p s, som er da lik n fakultet n minus s fakultet. Så dette her er jo da formelen som er aktuell her. Men legg merke til at informasjon, altså er begivenheten S, begivenheten B, mener jeg, den infoen der, den er uordnet. Vi trekker 2 røde og 1 blå. Den sier ikke hvor, om vi trakk den røde først eller sist, og den blå, når trakk vi den, liksom. Den sier ingenting om det. Så
Så denne her oppgaven her inneholder i prinsipp begge deler. Men jeg lander på at rekkefølgen er viktig. Ok? Da vil jeg gjerne regne ut først utfallsrommet. Jeg skriver ikke opp utfallsrommet her, men vi vet det at antall muligheter å trekke på totalt er at vi skal trekke, at vi skal permute 11 fra 11 permute 3. Så dette er da 11. Så dette er 11 permute 3. Ok. Det er da ganske enkelt. 11 ganger 10 ganger 9. Jeg er ikke så stor fan av å bare sette inn en formel. Jeg bruker bare regne ut den der. Ok, la oss nå først begynne med å regne ut P av B. Sannsynligheten for den. Det er den biten her, sant? Og så skal vi regne ut P, S og B. Ok, da vet vi det at det er da antall gunstige delt på antall mulige. Nå har vi da regnet ut antall mulige, så dette her er da den delt på B. Sånn. Så vi har at dette her er 11 permute 3. Men så er spørsmålet, hvordan vi trekker to røde og en blå. Dette her kan gjøres på, legg merke til at siden rekkefølgen nå ikke er viktig i begivenheten B, sant? Vi får ikke vite noe om, det er uavhengig av hvilken rekkefølge det er. Så må vi ta høyde for det. Så vi kan jo da betinge på hvor, eller lage tre kategorier, avhengig av hvor blå er den, sant? Blå først, pluss blå nummer to, sant? Pluss blå nummer tre, sånn. Det er de tre forskjellige måtene å trekke på når vi har når vi ikke tar høyde for rekkefølgen. Og da kan vi si det at her får vi da, hvis vi trekker blå først, hvor mange måter kan vi trekke blå på? Jo, det er 5 permute 1, sant? For vi skal trekke ei blå. Og hvordan skal vi trekke da de to andre? Jo, det er da 6 permute 2. For vi kan da trekke de to andre. Så det var når vi trekker blå først. Pluss, hvis vi nå trekker blå nummer to, da kan vi først trekke den røde, det er da 6 permute 1, sant? For vi skal trekke ei rød først. Så skal vi trekke blå, det er 5 permute 1. Og så er det den neste røde, men da har vi allerede trukket ei rød. Vi legger dem ikke tilbake igjen, så da har vi da 5 permute 1 på den siste. Pluss, når blå er nummer 3, da har vi to måter å trekke, da skal vi trekke to røde, så det er da 6 permute 2, og så er det 5 permute 1 for å trekke den siste blå. Det var den her med nummer 3. Så deler vi på 11 p tredjedel, sånn. Når vi nå setter inn her, så får vi, legg merke til at alle disse her er like store, så vi kunne egentlig bare skrive 3 gange 5 gange 6 gange 5 dele på 11 p 3, sånn. Da får vi at da får vi at 3 ganger 5 ganger 6 ganger 5 11 permute 3, det var 11 ganger 10 ganger 9. Så vi sitter igjen med hva? Vi sitter, 6 er jo da 2 ganger 3.
Så 5 ganger 10, så vi kan sitte igjen med en 3 der. 3 ganger 3 9, så vi den fjerner, så vi sitter igjen med 5 elvedeler. Dette kan dere også regne ut på kalkis. Så ser vi på P av S og B. Hva blir det? Jo, da trekker vi 2 røde og 1 blå, og første kula var rød. Så her har vi litt færre muligheter da. Vi har fremdeles omega her, men nå skal vi regne ut S og B, antallet i snittet mellom dem. Så siden vi nå vet at vi første kule er rød nå da, så spør vi hvor mange muligheter kan vi trekke den røde kula. Ja, det er jo da på 6 permute 1, siden vi da skal trekke en kule. Så det 6 permute 1, det da for å trekke den første røde kula. Deretter så skal vi trekke en rød og en blå. Så vi kan da ta 2 muligheter her. Enten så trekker vi den røde først, eller så trekker vi den røde sist. Så dette er da rød først pluss rød sist. Dette er den siste kula, altså den kule nummer 2. Dele på 11P3, som er da lik 6 permute 1. Ja, det er jo egentlig 6 da. Men så skal vi da regne ut først følgende ting. Rød først eller rød sist? Hvis rød først, da er det 5 permute 1, ikke sant? For at vi har allerede fjernet den ene røde, og så har vi 5 permute 1 for å få den blå. Pluss, hvis rød er sist, så er det den blå først, og det er 5 permute 1, og så er det 5 permute 1 for den røde til slutt. Dette her er det samme tallet, så det blir da 2. Sånn, er da lik. 6 ganger 2, for det er 2 av dem. 2, så må 2 ganger, og så er det 5 permute 1 som er 5, og så er det 5 permute 1 som er 5. Dele på 11p tredjedeler. Nå ser vi det at vi kan ta disse to, og så kan vi regne ut den gitt betinget sannsynligheten. P av S gitt B er da lik P av S og B. Deler på P av B, som er lik hva for noe. Jo, da tar vi S og B, som er den her. 6 ganger 2 ganger 5 ganger 5. Og så deler vi på 11P3. Det var den overbrøkstreken. Så tar vi 3 ganger 5 ganger 6 ganger 5, deler på 11P3. Den kan vi stryke for den er lik, så sitter vi igjen med hva? 6 ganger 2 ganger 5 ganger 5, deler med 3 ganger 5 ganger 6 ganger 5. Her kan vi stryke en del, 6-eren med 6-eren, 5-eren med 5-eren, 5-eren med 5-eren, sitter igjen med 2/3, som er svaret.